Velkommen til King of Kings, Roger That. Yes! Det vi vitner i Norge av kaos nå, et hykleri fra KrF uten sidestykke. Makan til sløseri med folks tid, og makan til kristen vranglære skal du lete lenge etter. Det er denne mannen, det er jeg som sitter med nøkkelen. Men nå skal jeg fortelle deg en liten gåte. Knut Arild Hareide og Kjell Magne Bondevik og Vale Skjørstad Haugland, KrF-toppene. Hvem er jeg? I begynnelsen var ordet hos en felles Gud for alle. Gud er veien til fullkommen kjærlighet. Før Abraham er jeg. Menneskesønnen 69 ganger står det i Det nye testamentet. Født av en kvinne og en far med et sexliv. Aha! Og dermed er det reinkarnasjon. En sjel, mange liv, fødsler og forandringer. Ja, det har faktisk vært sånn siden tidenes morgen. Bare fødsler og forandringer, vi er av ånd. Perleporten sitter mellom beina på våre mødre. Aha, sitter han der? Han kunne jo ikke sitte noe annet sted. Det er inngangen for oss alle til jordkloden. Knut Arild Hareide og Kjell Magne Bondevik. Aha! Det handler ikke om retning og farve, dette her. Se opp, se bort til venstre og høyre. Det er jo en parodi. I følge den troen deres, sitter profeten deres ved Gud Faders høyre hånd i et himmelrike dere ikke har sett, og en høyre hånd dere aldri har sett. Men nå er det venstre og høyre og rett frem og rundt omkring. Og i all verden er det dette politiske vanvidd en Muppet Show holder på med. Det handler om å se inn. Aha, Guds rike er inni deg og for dine øyne. Selvfølgelig, det er inni deg du får den største skatten. Du får barnet, det er inni deg du har intuisjonen, magefølelsen, tankene dine, alt foregår inni deg. Guds rike er inni deg og for dine øyne. Himmelriket er mellom oss. Det som er løst, og det som ikke er løst, er ikke løst. Det er uløst og kommer opp igjen selvfølgelig da for å bli løst i bevisstheten. Profetstriden er ikke løst. Kristendommens profetstrid må løses nå. Er ikke dette KrF-surre? Korsfestelsen og justismordet er uløst. Det var reinkarnasjon, selvfølgelig. Sannhet først, deretter frihet, aldri motsatt, som Jens Bjørneboe i Frihetens øyeblikk sa det. Hvis du gir frihet før sannhet, blir det grenseløs spredning. Det blir som du tror, og det blir som du vet, for eller mot hele tiden. Så begynn med rett tro først. Alle er blitt fortalt feil fra starten av. Vranglære, kristen vranglære, er Norges store problem. For det blir som vi tror. Dermed blir det motkraft, og det blir en motstandskamp. Det blir frukt hver dag, som er bare rett og slett bilder på det som blir gjort mot det ukjente jeg. Aha! Vi skal fra offerbevissthet til ansvarsbevissthet. Minus mot må stå. Ordet ut fanger så alle. Det er frukten av det vi gjorde for 7-14 år tilbake, og lenger, som kommer tilbake for å da, ja vel, det er dette dere tror på. Ta bomringer, ta andre ting. Derfor kommer det mur mot noe, mot det ukjente jeg. Ordet ut er kompasset på hvor den enkelte står i forhold til sitt ukjente jeg. Så ta en godt og lytt litt til alle ordene som Knut Arild Hareide, Kjell Magne Bondevik benytter ut mot alle sine fiender. Det er nøyaktig de ordene de selv gjør mot sitt ukjente jeg, og nøkkelen til verdensfred. Du er ditt ukjente jeg som lever bak en mur. Når mennesker forstår dette, vil alle murer falle. Alle murer falle. Aha! Jeg er veien, livet, lyset, sannheten. Og du kommer ikke til Gud uten meg. Kraft, motkraft, velg selv.
Valget ditt. Vi alle I den samme båten. Elsk din neste som deg selv. Hva passordet? Knut Arild, Kjell Magne, Valgjær. Hva passordet for en kristen? Det vanskelig å gå til dette her. Hva passordet? Det ene passordet, den ene nøkkelen. Hva det? Kan det være sjelen på denne mannen? Profetfriden løst. Hvem jeg? Hvor så velkomstkomiteen for det budskapet jeg formidler? Hvor media som den fjerde statsmakt som skal konfrontere Knut Arild Hareide, Sam Erna Solberg, Jonas Gahr Støre, alle sammen, om hva I all verden det som foregår I et demokrati som ikke inviterer min stemme som sitter med next level og the big picture klar å servere det norske folk og hele menneskeheten av verden. Hvordan I all verden? Hva slags bedømmelseskraft ligger til grunn for å ikke opprette et velkomstkomité for det man sier at man tror på? Og jeg ble født I 1965, og denne planen har bare foldet seg ut. Så jeg utfordrer Knut Arild Hareide, jeg utfordrer Kjell Magne Bondevik, jeg utfordrer Erna Solberg til å møte meg når som helst, hvor som helst, I en hvilken som helst norsk redaksjon, og debattere rett tro. Det blir som vi tror, det å ta det viktigste først, som Mark Zuckerberg sier, og det må Norge begynne med nå. I stedet for å reise rundt med pekefingre som bare blir lengre mot alle andre, og neser som bare blir lengre. Nå må Erna Solberg reagere. Jeg har sendt hun et brev I juni som hun enda ikke svarer på og ikke inviterer meg inn en gang til en dialog. Hva slags demokrati det Norge utfører mot det norske folk? Det må moderniseres. Hest og kjære demokrati må moderniseres. Ok, Russia that leverer deg den beste innsikt og konfronterer de som skal konfronteres til rett tid, på hugget. Fremme og hjelper deg til å skape fred, kjærlighet, opplysthet og sannhet. Yes!